God dag og velkommen til Lindalandet. Nå har vi fått flyttet noen pallekarmer inn i den nye grønnsakshagen. Og det har vi snakket om en stund. Og som så mye annet her, så tar ting litt tid. Men nå er vi i gang. Pallekarmer er egentlig en enkel løsning, rett fram og ingen store konstruksjoner. Men det som skjer oppi dem, det er det som er interessant. For vi fyller dem ikke bare med jord. Vi bygger dem opp, lag for lag. Før vi begynner med selve oppbyggingen, så legger vi først duk i bunnen av pallekarmene. Disse pallene står ikke direkte på bakken, så duken har en liten annen funksjon her. Den er med på å holde jorda på plass i karmen, så den ikke siger ut under. Samtidig beskytter den treverket litt, slik at pallekarmene kan holde lenger før det begynner å råtne. Det er et enkelt grep, men det gjør at hele konstruksjonen varer noen år ekstra. Og nå er pallekarmene klare til å fylles opp. Så jeg starter her med noen små gamle stokker og litt kvist og kvast som vi har liggende litt rundt omkring på småbruket vårt. Det er kanskje det som ser mest tilfeldig ut, men det er faktisk et viktig lag. Kvistene de lager luftrom. De brytes sakte ned over tid og fungerer nesten med en slags svamp i bunnen. Og sammen med stokkene så holder de godt på fuktighet, og de gir liv til jorda etter hvert som de brytes ned. Hygelkultur handler om å bygge opp dyrkningsbed med organisk materiale i bunnen. Gjerne treverk, kvist, blader, høy, og så jord oppå. Det som skjer etter hvert, er at dette materialet brytes ned. Og i denne prosessen så skjer det flere ting samtidig. For det første så holder bedet bedre på fuktighet. Kvist og treverk fungerer som en slags lagring av vann. Og det betyr at jorda ikke tørker ut like fort, som den ellers ville ha gjort, med kun jord oppi pallekarmen. For det andre utvikles det masse liv i jorda. Mikroorganismer, sopp, bakterier. Alt dette bryter ned materialet og gjør næring tilgjengelig for plantene. Og for det tredje så skapes det varme. Ikke sånn at det blir varmt å ta på, men nedbrytningsprosessen gir litt temperatur i jorda. Og det kan faktisk gi bedre vekst, spesielt tidlig i sesongen. Neste lag i pallekarmene er visne blader. Og blader, det er noe av det mest undervurderte som finnes i en hage. De bare ligger der om høsten, og så blir det ofte sett på som noe som må fjernes. Men egentlig er det jo naturens egen måte å bygge jord på. Bladene brytes ned mye raskere enn kvistene, og gir næring til mikroorganismer i jorda.
de tilfører struktur, og de holder på fuktigheten de også. Det er egentlig ganske fascinerende at noe som ser ut som kvist og rusk kan bli til noe som gir bedre jord, bedre vekst og mer mat. Men det er også noe annet jeg tenker på når vi holder på med dette. For mye av det vi legger i disse pallekarmene er jo akkurat det mange hageeiere kjører bort. Løvsekker, kvist, gress, hageavfall. Alt dette blir ofte sett på som noe som må bort, noe som er i veien. Men egentlig så er det jo akkurat det samme materialet vi nå bruker til å bygge opp jord. Og det er jo nesten litt trist at vi har blitt så vant til å rydde bort det som egentlig er verdifullt. Så er det neste lag i pallekarmen. Det er gammelt høy. Det er kanskje ikke alle som tenker på høy som noe man bruker i et bed. Men det fungerer utrolig godt i en slik oppbygging. Høy gir både struktur og organisk materiale som brytes ned relativt raskt. Det holder på fuktighet og gir en fin overgang mellom de grove lagene under og det som kommer over. Og ikke minst, det er ofte noe man har tilgjengelig på et småbruk. Da går jeg videre til haugen fra hønsehuset med masse flis og hønsemøkk. Dette blir neste lag i pallekarmen oppå høyet. Som sagt, dette er en fin blanding av treflis og det hønene har lagt igjen. Altså hønebæsj. Ikke det mest delikate kanskje, men utrolig verdifullt. Her får vi både karbon fra flisa og næring fra hønsemøkka. Det er akkurat den kombinasjonen som gjør at ting begynner å skje. Og så kommer hestemøkka. Det er kanskje noe av det beste vi kan tilføre her. Den er rik på næring, men ikke for sterk. Den bygger jordstruktur, og den gir liv. Det er nesten som man kan si at dette er motoren i hele oppbyggingen. Når vi legger hestemøkk i et hygelbed, fungerer det som en varmeovn i bunnen, noe som forlenger dyrkningssesongen ved at jorda blir varmere tidligere om våren. Hestemøkk gir god næring til jorda og forbedrer jordstrukturen. Den inneholder mye organisk materiale som forbedrer jordas evne til å holde på fuktighet og næringsstoffer, samtidig som den gir god drenering.
For å unngå for mye varme direkte på røttene, som kan brenne plantene, så er det lurt å legge et lag med mer ferdig kompost eller jord mellom møkka og plantene, spesielt det første året. Så var det å legge jord på toppen. Bruk gjerne en god jord, hvis du har. Vi bruker jorda som vi allerede hadde i de gamle kassene, i den gamle grønnsakshagen. Laget bør være tykt nok til å plante i, og vanligvis en 10-20 cm. Hvis du har liggende, så kan du også avslutte med et lag, for eksempel gressklipp, løv eller halm på toppen, for dette er med å holde på fuktigheten og hindre at det øverste jordlaget tørker ut. Og nå er den første pallekarmen fylt opp. Lag for lag har det begynt å ta form. Da er det egentlig bare en ting som gjenstår, og gjøre det samme igjen. Pallekarm for pallekarm, med de samme lagene og den samme roen i arbeidet. Og i dag, da gjør jeg meg ferdig med de første pallekarmene. Det er litt sånn det er med denne typen arbeid. Man begynner en dag, og så fortsetter man dagen etter. Litt etter litt. Så begynner det å ligne noe. I går startet vi oppbyggingen. Lagene kom på plass, kvist, blader, høy, flis, møkk og jord. Og i dag handler det egentlig om å fullføre det vi startet. Fylle opp helt, justere litt, og kjenne at det setter seg. Det er kanskje ikke det mest spektakulære arbeidet, men det er noe tilfredsstillende med det. Å bygge opp noe som faktisk skal bli bedre med tiden. Og det er nettopp det som er litt av poenget med det vi gjør her. For dette er ikke bare en måte å fylle en pallekarm på. Det er en måte å bygge jord på. Så det vi gjør, det er jo hygelkultur. Det er et prinsipp som egentlig ikke er nytt i det hele tatt. Og ordet det kommer fra Tyskland. Og hygel betyr rett og slett haug. Altså en haug, eller en liten ås. Og det beskriver ganske godt hvordan dette startet. Tradisjonelt ble det bygget opp lange hauger i landskapet, med treverk og organisk materiale i bunnen, og jord oppå. Dette har blitt brukt i mange 100 år, spesielt i områder hvor jorda var dårlig, eller hvor man ønsket å utnytte det man hadde tilgjengelig. I stedet for å kjøre bort kvist, stokker og hageavfall, så ble det brukt til å bygge opp dyrkningsområder. Og det er egentlig akkurat det vi gjør her også, bare i en litt mindre skala. Og fordelene er mange. For det første holder jorda bedre på fuktighet. Treverket i bunnen fungerer nesten som en svamp. Det suger til seg vann, og slipper det sakte tilbake til jorda over. Det betyr at man ofte trenger å vanne mindre. Spesielt i tørre perioder. For det andre bygger man opp jordlivet. Alt dette organiske materialet, det gir næring til mikroorganismer, sopp og bakterier. Og det er egentlig disse som gjør jobben. De bryter ned materialet og gjør næringen tilgjengelig for plantene. Og så er det dette med struktur. Jorda blir løsere, mer luftig og lettere å jobbe med. Og kanskje viktigst av alt, så blir jorda bedre med tiden. Ikke dårligere, ikke utarmet, men rikere. Det er litt av det fine med denne måten å gjøre det på, at man ikke bare dyrker jorda, man bygger den. Og akkurat nå, på dag 2, så begynner det virkelig å ta form. De første pallekarmene er fylt opp, lag for lag har det blitt til noe som faktisk kan brukes. Og da er det bare å fortsette,
Samme prosess, samme tankegang, bare videre. Karm for karm, og litt etter litt. Så blir dette en grønnsakshage. Her på Lindalandet. Og takk for at du så på. Og hvis du liker det du ser, så abonner. Og vi blir alltid glad for en tommel opp. Ha det!